Du hører nå en podcast fra NRK P3. NRK.no/podcast. P3. Dette er radioresepsjonen på P3. Det var Avicii med Levels her i radioresepsjonen, og det lov å bli glad av elektronisk musikk. Jeg blir oppstemt og tenker selvfølgelig tilbake til Hyperstate når jeg hører sånne teknorytmer eller dance eller hva fanken heter. Jeg beklager elektronisk musikk. Selv har jeg det på en helt annen måte. Når jeg for eksempel på utestedet på byen, så jeg en fyr som vanligvis foretrekker rock og organisk musikk, og de gangene det kommer da datamusikk på, så blir jeg ofte litt deprimert og får lyst til å dra hjem. Jeg skjønner det litt, men akkurat nå så var jeg innstilt på å høre Avicii med denne Levels, og da synes jeg det greit. Men det klart, hvis du liker liksom Bruce Springsteen and the E Street Band, og så kommer det, og forventer å høre det, og så kommer den låta her, da skjønner jeg, da kan man bli skuffet. Ja, men jeg kan godt feste knallhardt til en David Guetta-konsert på en eller annen strand i Thailand, ja. Så. Klart du kan. Men da må jeg være forberedt på det. Ja. Selv har jeg det sånn at jeg, hei til meg, hei til deg, dere. Selv har jeg det sånn at jeg aldri har lyst til å gå hjem uansett. Nei. Når de begynner å blinke med lysene helt på slutten av kvelden, har lyst til å fortsette å bli. Ja. Hvis de blir kastet ut, dra et annet sted, være der til mornings. Fordi du, selv om du er en utrolig likende fyr, som de aller fleste som møter deg, altså de liker deg, så kan du være litt sånn, når du har den promillen du har på slutten av kvelden, så kan du være, du er ikke ufyselig eller noe sånt, men du kan være litt sånn, det er vanskelig å få ut fra utestedet. Ja. Men du er alltid vennlig og glad og fornøyd. Jeg lar meg skyfle ut på en vennlig måte. Ja, men det tar litt tid. Ja, det tar tid. Ja. Du snakket om dette med at de blinker med lysene i en liten periode før utestedet stenger. Mm. Har du noe annet som hvorfor i all verden de egentlig gjør det? For det er jo ikke sånn at når utestedet stenger da klokken 15:30 at jeg må gå, eller 16:00 eller når det er, at det er sånn, men i all verden, dere ga meg jo ikke en advarsel, ikke et lite signal engang om at dere skal stenge. Ja, men det er jo advarselen da. Ja, men jeg tenker, hvis de ikke hadde gjort det, er det egentlig så viktig akkurat denne blinkingen? Er det, eller mest en gimmick sånn at bartender har noe kult å gjøre? Jeg tror det er det. Nå, hvis de ikke blinker, så skrur de liksom bare lyset på, sånn at det blir veldig, veldig lyst i rommet. Ubehagelig. Det er på en måte utestedets versjon av å slå noen i fjeset med en flat hånd. Så nå må du ut, liksom. Ja. Velkommen til radioresepsjonen, mine damer og herrer. Vi skal servere deg to lettbeinte timer i gode venners lag, som er et av våre mottos. Og vi skal få deres tid til å gå, og vi skal få vår egen tid til å gå. Og husk, vi er bare tre helt vanlige folk. Ikke noe lite folk dette her, altså. Vi er vanlige folk, som deg som hører på. Hardt arbeid, eller altså, arbeidende, har jobb, da. Eller, altså, det er ikke alle som hører på som har jobb heller, men studenter, hei til dere, og til det arbeidsledige, og til dere som bare ikke gidder. Ja. Steiner, hvis du skulle være helt ærlig, på en skala fra 0 til 100, hvor 100 er den mest hardt arbeidende personen i verden, mens den 0 er da, jobber ikke i det hele tatt, hvor hardt arbeidende vil du helt ærlig si at du selv er på den skalaen? Jeg tror jeg kan sette oss alle under den samme paraplyen. Ja. Jeg vil helst svare for meg selv, hvis det er mulig. Ja, har du skrevet opp et tall? Jeg skal tenke litt på det. Er det RR, eller er det... Er det RR, ja. Jeg har et tall. Ja, jeg også. Jeg sier 49. Ja, jeg sier 61. Oh, ja. Nei, det, jeg tror det, sannheten er mye nærmere på, med Steinar. Ja. Ja, ok, så det er midt mellom da. Ja. Ja, 52 da. 52, ja. Ok, så du er overmiddels. Ja. Den kjøper jeg faktisk ikke. Jeg trekker tilbake min og sier 45. Ja. Men det er noen mange som sier, jeg vet ikke om vi snakket om dette forrige uke, men det er sånn at mange sier sånn, jeg gjør så godt jeg kan. Og det føler jeg ikke at jeg gjør. Nei. Er det noen av dere som føler at dere gjør så godt dere kan? Altså, jeg føler jeg kan bedre. Ja, så tenker jeg, jeg kan bedre, men jeg orker rett og slett ikke. Men hvis du kan bedre, når skal du prestere det da? Ja, det må jo være en... Nei, nå skal jeg gjøre det. Shit, altså. Ja. Det... Nei, men folk som... For du må gjøre det nå, for du har ikke noe annet mulig. Tentamen eller et eller annet sånt, så bare ja, du fikk 4 min. Ja, jeg gjorde det i hvert fall så godt jeg kunne. Det er forferdelig å tenke på. Nei, du kunne gjøre bedre. Ja, mener du det? Altså, man kan studere hardere. Altså, matteeksamen, der mener jeg at når jeg får 3, så klarer ikke jeg bedre. Har du ikke studert nok? Jeg har studert som bare det. Nei, alle burde klare i hvert fall en svak 6'er i matte. Er du gærne? Dødsvanskelig! Jo, men jeg tror du gjorde alt det du kunne der og da på eksamen, det tror jeg. Men det du ikke har gjort godt nok, det å forberede deg. Ja, mener du det? Det er en unnskyldning, det å si jeg gjør så godt jeg kan, for det er veldig få av oss som gjør så godt vi kan. Men det er noe annet med matematikk og norsk, da. For norsk kan man lese seg opp, og man kan resonere seg frem til riktig svaret, men det kan man ikke i matematikk. Kan man ikke lese seg opp i matematikk? Jeg klarer det ikke. Nei, ikke jeg heller, men det går an.
Det er mye kjedeligere å lese tall enn bokstaver. For tall, jeg føler ikke at man leser tall, man teller tall. Ja, teller tall. Og der var vi av gårde her i radioresepsjonen. Vi skal ha Current Affairs i dagens utgave, og Current Affairs er en spalte der vi tar tak i nyhetsbildet og prøver å rufse og raske litt opp i det. Ja. Så hvis du som hører på har en sak som du er opptatt av, eller som du vil ha litt mer fokus på, ja, så send den til 1987, kodoresepsjon, eller til rr@nrk.no. Det er for eksempel, er det noen som spør, hva synes du om at Mitt Romney sitt skattebidrag til den amerikanske kassetype stat, og for han betalte bare 15% skatt. Ja. Og det var utrolig litt i forhold til hvor mye gryn han tjener, og det kan vi synes om, hvis vi ønsker. Og jeg har i utgangspunktet også et veldig dustete navn, Mitt. Ja, Mitt, jo, men Mitt Romney er Ditt Romney, som jævlig lager som slagord hvis han har vært norsk politiker. Spar det til spalten, dette er gull, gutter, dette er gull, spar det til spalten. Gull, gutter. Dessuten så skal vi ha Radioen er din i dag, og det er Tore og Bjarte som skal konkurrere i sang, rett og slett. Og i dag så er overskriften på Radioen er din: det enkleste er ofte det beste. Åja, hva med må ha det, bare må ha det? Vårt nye slagord, tenker du på? Ja, for det er faktisk vårt nye slagord, jeg har glemt å si. Jeg har ikke sagt det på lufta, men innad i redaksjonen så er må ha det, bare må ha det, er Radioresepsjons nye slagord. Det kan du gjerne, hvis du er på Twitter, et cetera, sosiale medier, så kan du godt spre det. Ja. Radioresepsjonen, må ha det, bare må ha det. Vi har stjålt det fra Tine. Ja, og hvis vi skal ha et show, for eksempel, så vil det stå Radioresepsjonen med blokkbokstaver under, med håndskriftaktige bokstaver, vil det stå må ha det, bare må ha det. Jeg tror tankestrekk først. Jeg tror Tine igjen stjal det fra en heroinist. Ja, han hadde ikke... Han hadde ikke. Det er ikke ekte latter. Han hadde ikke noe apparat i ryggen som kunne forsvare seg mot dette store konsernet som heter Tine. Men nå, Radioresepsjonen er... per definisjon større enn Tine. Ja, så vi tar det. I hvert fall er bedre liking i befolkningen. Vet du hva? Nei, ja, liking, ja, hva er det? Jeg mener at Tine er ganske forhatt firma, er det ikke det? Er Tine et forhatt firma? Jeg har hatt Tine, ja, eller jeg foretrekker de små, med de gode holdningene. Ja, det gjør du det, ja. Ja, men det er ikke vårt nye slagord. De små med de gode holdene. For det var kumeirine sitt slagord. Ja, jævla kumeirine. Ok, jeg hater kumeirine mer. Altså. Ok, Radioresepsjonen, må ha det, bare må ha det. Nytt slagord her i dette programmet. Ja, det er lov å stjæle slagord sånn, ikke det? Ja, det tror jeg helt greit. Vi fortsetter med Emilio. Dette her er Lock You Down. P3. Dette er Radioresepsjonen. Radioresepsjonen på P3. Emilio med Lock You Down i Radioresepsjonen. Må ha det, bare må ha det. Dette skal vi prente inn, altså. Dette her skal sette seg. Vi skal kjøre det tyngre enn det Tine gjorde i sin tid, da de lanserte det. Og de kjørte det relativt tungt. Nå har du jo han Mr. Melk, så vidt det, eller siste kampanjen, Mr. Melk. Så det var bra for deg å drikke litt grann, men... Hahaha! Gjør det med, gjør det en gang til. Jo, Mr. Melk snakket til meg. Ja, det er så bra, så det var bra på muskler med at det ikke var det. Det er som å høre ham. Ja, det er ganske likt. Ja, kanskje om, jeg synes han er kul, jeg. Ja, om et års tid så tar vi Mr. Melk og gjør den til vår egen. Ja, for da har vi kanskje en reklamefigur som snakker sånn gebrokket, ja. Jeg hører på radioresepsjonen hver dag, jeg. Så jeg må bare høre det hele dagen. Ja, det var gøy, synes jeg hørte. Kan ikke du stjæle den karakteren? Den er en kjempekarakter. Ja, det var en god idé. Men du har jo gjort skotten til Trond Viggo flere ganger. Ja, det er en stor lykke med den også. Ja, norsk-skotsk type med rødt hår og kilt. Ja. Kan du gjøre det kort nå? Nei, jeg klarer ikke det. Vær så snill, gjør det. Og lytterne venter på deg. De har lagt ned arbeidet. De har lagt ned sirkelsaga. Ja. De har stoppet bilen for å høre deg gjøre skotten til Trond Viggo, og så vil du ikke gjøre det. Gjør det nå. Jeg kom ikke på hvordan jeg har sagt. Han er blitt 5, 4, 3, 2, 1. Det var ganske kult å være her på. Jeg tror at Mr. Melk og skotten er slekt. De er slekt. For Tina har stjålet skotten. Skotten er faren til Mr. Melk, visste du ikke det? Æsj! Ja, det er litt ekkelt. Ja, men han har jo utseende mye mer med seg, Mr. Melk, da, enn skotten. Ja, det har han. Skotten har brukt sin melk litt annerledes enn det Mr. har gjort. Jeg tror at referansepolitiet kan komme, akkurat når det gjelder skotten. På Mr. Melk? Nei, på skotten. Ja, riktig. Det tror jeg nok. Spiller ingen rolle. Vi skal snakke litt om hva som har skjedd i løpet av døgnet. Jeg kan godt begynne i dag. Ja, ok. Fordi begynte ikke du i går også? Jo, men det er fordi jeg har litt sånn korte greie historier om dagen, og jeg kan fortelle så mye som at jeg spiste laks. Ikke jubel ennå,
men dere kan juble nå. Salmalaks. Amen! Proft, proft. Den er altså pakket da innen 4 timer etter at den er fanget. Mm. Altså fanget, det er jo oppdrettslaks, det tross alt. Ja, men altså alle klarer å fange en oppdrettslaks. Ja, du vet hva? Gi meg 10 minutter i et oppdrettsanlegg, skal jeg fange masse laks. Du trenger 10 minutter, ja. Masse laks. Ja, men den er på en måte alet opp i en slags sånn fiskekonsentrasjonsleir, den, så den er jo ferdig fanget for at den blir... Men akkurat, den blir jo slaktet, akkurat som det som skjedde med de som var i konsentrasjonsleir også. Ja, kul sammenligning der. Nei, det var Bjørte som begynte. Ja, jeg sier uansett hvem som begynte. Kul sammenligning, tusen, synes jeg. Tusen takk. Men den er jo da, det er jo veldig godt, og det er den, visst nok den eneste norske fisken som kan brukes til sushi her til lands, altså laks i hvert fall. Ja, men kom, jeg prøvde jo en etterligning, og den stod også kunne brukes til sushi, som var en herming etter salma. Ja, jeg pratet jo med Jens Stoltenberg en gang. Ja da, tusen takk. Jeg kan knipse litt for deg selv, Hva sa han? Nei, vi tok et glass, glass hvitvin i hagen til Bjørn Eidsvåg etter han hadde noen TV-program der. Han ble ikke pære, eller sånn? Nei, han ble ikke pære, men han ble litt tipsy. Ja. Og det er greit, han sa sånn, nå skal jeg ta meg et glass hvitvin med Sagen og Bjørn her. Ja. Han var på etternavn med meg, da, men det er greit. Men da sa han at han elsket salmalaks, og han tok bare, det er så enkelt, vet du, sa han. Det er bare å skjære den opp, og så har du litt kikkoman og litt sånn der sesamfrø og litt wasabi, og så har du middag. At fiskeriministeren eier noe oppdrettsanlegg, og han sier han liker salmalaks. Jeg vet ikke hva. Ja, men han sa det i all fortrolighet til meg, så jeg skulle egentlig ikke sagt det på lufta. Han skulle ikke spre det, nei, men han elsker salmalaks. Ja, han elsker Sopranos og salmalaks. Yes. Ja. Han er en slags mafialeder selv, og bruker sikkert de lederegenskapene han har plukket opp hos Tony. Mm. Han sier jo det selv også, han respekterer jo Tony som leder. Ja, men ikke som sosiopat, kanskje? Han respekterer menneske, altså om han er sosiopat, so be it. Mm. Ja. Så det spiste jeg til middag i går, og utover det så var jeg veldig lenge på Oslo kommunale legevakt, uten at jeg trenger å si så veldig mye mer om det. Det handler om omgangssyke, ikke din egen. Nei, ikke din egen. Ja, ikke din egen, nei. Vi går videre til... Tore, vi sender ordet til deg, vi. Ja, i går så tok jeg det relativt piano, om jeg får lov å si det selv. Flygel eller piano? Skulle jeg bare følt på med syntesiser, orgel og så videre. Jeg gjorde det ikke. Jeg tok det orgel. Kom inn og snakke om merke, kawaii, korg og så videre. Ikke morker. Mug, er ikke det noe? Jo. Ok, du tok det mug. Hva... Jeg prøver å komme på hva jeg spiste i middag. Jo, jeg spiste en pastasalat. En pastasalat. Hvorfor er det? Hva har jeg gjort for noe galt nå? Jeg har aldri hørt om en pasta før. Hva sa du? En pasta, jeg har aldri hørt om. Nei, en pastasalat, ikke en pasta. Og etter det så skulle jeg egentlig se på Homeland. Men det synes det ble så sent at jeg tok det opp. For det var jo en sesongavslutning. Og da valgte jeg å ta det opp, for jeg skal heller se det på onsdag. Eller ordensdag. Referansepolitiet står og knakker. Hei, hei. Bare gå. Hei, du har sånne røde sånne laserprikker i pannatoret. For de skyter også referansepolitiet. Men i tillegg så kan jeg fortelle at jeg gikk på en iskremsmell også. Jeg spiste en hel halvliter med Charlottes iskrem. Er du Jonas Rønning? Spiser Jonas Rønning det? Jonas Rønning, stand-up-komiker, han skalla litt kort. Han elsker iskrem. Farken. Ikke akkurat Charlotte Smal. Han, jeg tror til og med på hans altså, færre bursdag. Dette er fint. Fortell han fikk en softis-maskin. Ja, det er ikke det samme. Det er ikke sånn. Det er ikke det samme. Sånn som er liksom, gjør deg til representant for iskrem. Jeg ville reklamere for Charlottes iskrem, fordi jeg synes den var så god. Ja. Det kan være den beste kalotte. Isen. Du har bidratt skikkelig dag, Gørte. Ok. Men du, er du sånn som meg når du spiser is? At du har på sånn O'boy og pia nøtter og sånne ting? Nei, jeg ødelegger ikke isen med andre produkter når det var sant? Så god is fra før. Så den, jeg spiste hele, skulle egentlig spise halvveis. Ja. Når jeg trodde jeg var halvveis, så var det bare en centimeter igjen til bunn. Og da er det ikke noe vits i seg? Nei, det er ikke noe vits i seg. Det er mitt livsmotto. Hvis det er bare en centimeter igjen til bunn, det er ikke noe vits i seg. Du, jeg så jo også på komishowet ditt, Tore, i går. Det må jeg nevne. Jeg har eget komishow, det stemmer det. Ja, Brille. Ja. Hvordan synes du jeg klarte meg i går? Jeg synes ikke jeg var så bra. Jeg synes jeg var litt taus, litt stille og ikke så mye mer. Jeg synes alle var litt taus og stille, men ikke stille. Jeg synes det var morsomt. Men jeg følte at Harald Eia, han snakker mest. Han snakker ofte mest. Ja, men han er opptatt av å få fram sin egen komedie opp i det hele også. Han har en slags stand-up-forestilling der han står i midten. Jeg synes det er et veldig godt underholdningspanelshow. Jeg liker det veldig godt og fint å ha det på mandager, synes jeg. Ja, det er litt deilig å ha noe der. Får du den der, mange som har sagt det da, før meg, men
så får du broen da, altså bro-bro-brille og så videre. Ja, bro, ja, det gjør du. Jeg synes ikke broen har utviklet seg i den retningen jeg ønsket. Nei. Og det er noen karakterer der som er kanskje litt over det topp til at det er troverdig, selv om virkeligheten ofte er enda sykere enn fantasien. Ja, ja, rart med men det. Men jeg har tenkt på det at det som jeg tror de har gjort feil, at de har tenkt vi har så mye stoff for at vi lager så mange episoder, jeg tror det er 10 episoder eller noe sånt. Ja. Jeg tror de sikkert kunne klare seg med halvparten, ja, og tighter inn og gjort det enda mer spennende. 5 episoder, skrimmel liksom. Ja. Men du, jeg må bare si en ting, for jeg fikk dessverre ikke anledning til å se Brille i går. Hvor er du ute og reiste? Jeg var på julebord, faktisk. Det er et spørsmål, det er oppfølgingsspørsmål til Tore sin historie forløpig. Og der har jeg merket det, jeg kikket litt, som jeg sa på nett-tv, og det så nesten ut i går som du sto under sendingen. Ja, det er på grunn av de forferdelige stole, stolearrangementet som er i Brille. Ja. Det er jo da halvhøye barkrakker med rygg, og jeg, i stedet for å sitte bakpå, hvor jeg bare ser kromrygget og litt fet ut. For du fikk litt kritikk for det etter første program, at du liksom er, satt opp litt i vekt og så videre. Jeg har blitt rund i fjes, og nå hjelper jo ikke at jeg sier på radioen at jeg har spist en halv liter med sjalottiskrem heller. Nei. Som har ekstra mye fløte. Da har du blitt litt rundere, eller? Ja, jeg ser det ikke, jeg. Altså, vektmessig er jeg clean lik som jeg alltid har vært. Ligger på 110 og slurrer. Mye vann. Men se, fjernsynet blitt voldsomt brei i det siste år, så jeg tror bildet blir bare litt... Du bidrar i dag, Bjørn. Jeg har fått veldig mye sånne folk føler at de kan si så tjukk du har blitt, uten at de gjør noe, fordi jeg er en selvironisk fyr som er på radio. Ja. Kjenner deg sikkert igjen i det, Steiner, eller? Nei, okay, faktisk ikke, for jeg har prøvd å holde min vekt sånn ganske jevn. Da, etter første runde man er på TV, så får man kanskje høre det litt grann, men når man går opp og ned i vekt, som en jojo... Hvorfor går det opp og ned? Nei, men jeg ligger jo slutt på 110. Hvis jeg kan være veldig privat her, jeg har ikke tålt å si det til Bas, men jeg burde ha sagt det. Jeg tror til og med du har gått litt ned i vekt. Ja, det tror jeg, men ja. Du kan få ønske deg en låt. Vet du hva? Jeg tror at jeg ønsker meg en låt, det er veldig kult. Vi tar din historie etterpå, Bjørte. Jeg vet ikke så mye gøy på dagen. Jeg har så lyst til å høre... Nå startet du før jeg sa det. Jeg tipper deg Sex on Fire. Med Kings of Leon. Ja! Ja! P3. Dette er radioresepsjonen. P3. Så kul å få ønske seg en låt. For en kul låt du ønsker deg. Du har jo gått ned i vekt, og da skulle bare mangle å få ønske seg en låt. Kings of Leon var dette med Sex on Fire, som, ja, det får gå for denne gang. Ja. Litt... Men veier du det? Har du vekt? Jeg har vekt. Du har vekt, ja. Den er, altså, den står under liksom vasken på et av mine to bad. Tobadsmann, absolutt. Tobadsmann. Og den blir så støvete. Ja, men de blir det, vektene. Ja, det har jeg aldri sett en gjenstand samle mer støv enn en baderosvekt. Det er to stjernetegn jeg er glad jeg ikke er. Vekt eller jomfru. Ja, for det hadde vært for ironisk. Ikke jomfru, kanskje. På et tidspunkt i livet, ja. Ja, det er også alle jomfruer har jo kjent på det der. Bjørte, vi ignorerte deg i sted med vilje for at vi skulle spare denne gode julebordshistorien som du nå skal fortelle til lytterne. Hva du opplevde i går, at du var altså på julebord. Julebord, ja. Det var, så jeg var med damer liksom, så jeg var bare sånn... Kato. Kato, ja. Kalle det Kato. For hun hadde julebord på jobben sin. Oh, ja. Det var også markeringen av det kinesiske nyttår. Dragensår, det begynte jo i går. Hei til dere kinesere. Hei, kinesere. Så det var på en måte to fester i en smekk. Da. Var det dragetema på nytt og julebordet? Ja, det ble i hvert fall markert, ja. Det var ikke dragetema. Nei, det var ikke noe sånn, det var bare, det ble markert, liksom. Ja. Det var ikke sånn, jeg er med dragen på julebord. Beklager, jo, det kan du si. Drøy vits. Ja, det er ikke noe dragen helt tatt. Altså, det var jo kjempehyggelig det, da. Så med, det var på et utested? Nei, det var hjemme privat. Ok, innestet hjemme hos nå? Sjefen hennes, da. Sjefen hennes? Ja, jeg begynner å vite hvem det er. Jeg begynner å vite det, ja. Ja, du begynner å vite det, ja. Så var det quiz, og jeg var på mitt lag, det vant. Ja, kjøss, men var det på grunn av deg, eller? Nei, ikke mye på grunn av meg. Nei. Men jeg visste noen ting. Hva visste du? Jeg tok sjans på at det var Abraham Lincoln, som var den høyeste presidenten i... Hun tok sjans på det. Ja, tok sjans på det. Ja. Han er også den dødeste presidenten. Faktisk. Ja, han var veldig død. Han var veldig død. Veldig lenge. Vi fikk hint av det at han var død. Så vi fikk litt hjelp der, kan du si. Oh, ja. Jeg gleder meg til liksom høydepunktet i denne historien. Og så hadde vi, det vi hadde rett på også, det var det at vi hadde rett på at det er 9 stoppesteder på flytoget. Det er så mange fra Lysaker til Lillestrøm? Til Drammen.
Oh, ja, nei, ok, så var det Drammen, ja. Lysaker til Drammen, skal ikke innom Oslo eller Gardermoen? Jo, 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 men det er helt fra Drammen til Gardermoen. Ja, for du går fra Drammen, faen. Ja, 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 ja. Og der piket historien? Nei, vi hadde fikk salmalaks der også. Det var laget sånn sashimi-greidrikt. Ja, kjempe, kjempe godt. Så du skal få en ønskelåt for det? Det var bare sashimi, ikke noe annet. Åh, jo, det var masse mat fra Nudi, er det det, dette? Åh, kjempegod restaurant for å reklamere. Ja, unnskyld, det var ikke lov. Jeg har ikke noen kontakter med det, jeg får ikke noen penger for å si det. Nei. Men du kan sikkert ordne det. Sånn i ettertid, ja. Ja. Du, jeg nevnte dere på radioen, er det mulig å få til gratis måltid? Ja. Og det var det du hadde. For det hørtes ut som, når du sa det i sted, at det var en historie som skulle få et slags crescendo. Nei, det er du som har sagt det. Ja, du ville begynne alt i sammen. Ja. Jeg sa jeg kan begynne, eller det sa jeg ikke, men at du trodde at du hadde en så dårlig historie. Hvis at den var megagod. Ja. Hvis du legger godviljen til, tror du det var noen på det julebordet som dro hjem og hadde orge? Nei, det tror jeg ikke. Det jeg er nok så sikker, jeg var ikke den siste. Du skal være litt forsiktig, for du vet, altså, du tror du kjenner folk. Ja, det gjør man. Men jeg velger å tippe nei, da. Du tipper nei, ja. Så det var ikke en sånn skål hvor alle puttet bilnøklene sine oppi? Altså man... Jo, det var det faktisk. Det var det. Men det var egentlig, det var ikke for sex, det var for å putte bil. For det er gøy å prøve å kjøre noe annet en gang inn i øynene, ikke bare Honda Civic. Ja, jeg er ikke skuffet, jeg, over historien. Jeg synes det var bra. Så gøy, både med Abraham Lincoln og alt det andre. Du fikk lov til å ta den stummelen. Ja, jeg er det. Folk sier jo Lincoln. Ja, folk gjør det. Send oss gjerne saker du er opptatt av i nyhetsbildet, 1987, koloresepsjon eller til rrkrøllalfa.nrk.no. Det er masse freske ting å ta tak i, det. Så det er bare å sende inn, så kan du bli kreditert for det. Hvorfor ikke? Vi skal høre Bjørtes ønskelåt. Hva er det vi skal høre, Bjørte? Det er Take Care, tror jeg låten heter. Drake og Rihanna. Ja, ja. Ja, tusen takk. Bare hyggelig. 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3. Dette er P3. Ja, halloen, det er Bjarte. Tjena, Ebbe Lille, Sudde Abrahamsson som ringer deg denne jævla dagen. Jeg ringer fra Norsk Faktorama AS. Og vi gjennomfører for tiden marknadsanalys på forskjellige produkter for at produsenterne skal kunne stikke sin corporate kuk enda djupere inn i det trange forbrukerarslet ditt. Sälja mer skit, tjena mer pengar for sine aktionärer så att de rika blir rikare och de fattiga blir tvungna att prostituera sig och jobba som telefonintervjuare på sidan för att tjena pengar för att köpa de jävla produkterna. För en ond cirkel. Kapitalism är hardcore, Bjarte, men heller marknadsekonomi och demokrati än att bli henrättad för att surfa på midgetporr, va? Ja, du har kanske rätt. Men du, hvorfor ringer du mig hela tiden, Sudde? Jag trodde dere var opptatt av ett representativt utvalg och sånt. Fan, Bjarte, du är på min topplista av goda respondenter. Fan, du stillar upp. Strunta i representativt utval. Du, fan, du har massa fåniga meningar och massa skit, Bjarte. Det är bra. Ja, jo då. Skönner det, alltså. Men du, jag tror jag tackar höflig nej till att bli med i den undersökelsen idag, Sudde. Tack för att du ringte. Nämnde jag att jag fått cancer. Är det sant? Cancer i stjärten. Kan du säga nej till den som har fått cancer i stjärten, Bjarte? Nej, det är sant. Uff. Ja, okej, okay, Sudde. Kör spörsmål. Ja, fan. Så himla trött idag, Bjarte. Okej, okay, hvorfor det? Nej, jag har suttit på chattrullet hela natt. Fan vad skoj att klia sig på kebaben medan resten av världen kollar ut. Fan för kick. Jag är helt dehydrerad fan och t-skjortan är stiv som en kartong. Men nog om mig, låt oss köra på. Jag är enig. Du, men kan jag bara köra igång spörsmålen här? Ja, lugna ner dig, kompis. Okej, okay, i undersökningen idag ska det handla om frukt och apor. Ja väl. Ja. Gillar du päron? Päron? Ja, päron, sådana jävla äpplen med kvinnokropp. Päron. Äpplen med kvinnokropp? Päron, fan! Päron, frukt, fan! Gillar du päron? Okej, päron, ja. Ja, det är väl helt grejt det. På en skala från 1 till 10 000, hur mycket gillar du päron? 4657 kanske. Hur många päron har du ätit i löpet av 2011? Ja, 8. Varför har du inte ätit flera päron? Ja, jag syns inte det är så fristande. De ser liksom lite rara ut. Ser rara ut. Hur många apsorter har du sett i verkligheten, Bjarte? Schimpanse, orangutang, dvärgape tror jag heter, dvärgape. Gorilla. Ja, jag tror det är det. När Norges mest kända schimpans Julius dör på en skala från 1 till 100, hur ledsen blir du? Ja, Julius, han är ju liksom en institution på många måter, så det blir nog lite trist det. Ja, kanske 45 på tristhetsskalan. Hvis djurparken i Kristiansand hadde stoppet ut Julius, skulle du ville ta et foto med Julius? Ja, ja, kanskje det. Hvor mye penger har du på ditt konto? Noen tusen, 7000 kanskje. Hvis en cancersjuk telefonintervjuere skulle låne seg 3000 kroner på et par vekkers tid, hur skulle du stille deg til det? Ja, til deg?
till hasch och horor? Nej. Okej, jag går till helvete, din kalla satan, och tack för intervjuet, Bjarte. Två färdigskrapade flagg som kommer i posten. Inga ger vinst! Okej, okay, ha det. Hej då! Du hører på P3. Det var Active Child med låta Hanging On, og jeg synes dette her, vi var enige om, samstemte om at dette her synes vi var en nydelig låt. Ja. Vi vugget frem og tilbake sånn som hippe folk gjør, eller hippe folk gjorde da de var i plattbutikk. Vi ja. Hørte en rå låt. Og vugget, ja, vi vugget litt alle sammen. Ja, men vi må si at navnet på artisten, det er jo en mann dette her. Ja. Det er rødere mann. Ja, men litt sånn ironisk, Active Child. Ja. Litt sånn ADHD-aktig. Ja, du tok det vitsen min, ja. Ja, ja, ja. Ikke Hyperactive Child. Ja, men jeg bare tenkte på det, men musikken var jo sånn, den var jo sånn nesten stikk motsatt. Ja, det mener, kontrasterer. Ja, ja. Kontrasterer. Ja. Active Child. Ja, ja. Og det er, altså, hvis du har barn, så kan du altså ta en sjekk på, og sjekke om de har ADHD. Ja. Er det en mentalsjekk, eller? Altså, er det en neurologisk test, eller er det bare noe man... Jeg vet ikke, men jeg tror måten å sjekke det på er hvis barnet ditt blir roligere av amfetamin, da har du nok ADHD mest sannsynlig. Så det må du teste, ja. Ja, blir det gærne pott da? Ja, det vet jeg ikke, men jeg vet at Ritalin, som jo er en slags form for amfetamin, så vidt jeg vet, de får jo disse ADHD-barna, og da blir det roligere. Bortsett, og hvis du hadde tatt ordet, for eksempel, så hadde du blitt sånn speedfreak. Liksom. Jeg trodde alle ble rolig av Ritalin, det. Er det amfetamin? Nei. Ja, jeg tror det er amfetamin-lignende, så det får motsatt effekt på ADHD-barna. Da må jeg slutte å ta det når jeg skal ut på byen. Da må jeg slutte å ta det når jeg skal ut på byen. Ja, Active Child får du sikkert høre mer til her i P3. Men hva var vitsen? Vitsen var den du tok fra meg, at ADHD-greiene. Det er ikke noen vits, jeg bare sa Active Child høres ut som noen som har ADHD, skrev jeg her på arket mitt, så snappet det opp. Ja, nettopp. Ja, ingen vitser er heldige her, altså. Det er ikke det at jeg sitter og skriver vitser under sin gang. Nei, du må si faktisk ikke gjøre det. Virkelig ikke. Vi skal til Current Affairs. Dette er P3. Current Affairs, altså her i radioresepsjonen. Mye som har kommet inn i dag. Det er altså, det betyr at det er et spekkfullt mediebilde. Ja. Mye gøy å ta tak i. Bjarte, har du lyst til å starte? Det kan jeg gjøre. Den første kommer fra Hjelmstad, snekker og barnemishandleri. Hei, Hjelmstad. Hva synes dere om hadde spiker i hodet i 10 år uten å merke noe. Sakene kommer med i mediene med ujevne mellomrom. Senest på VG i går. Begynner personlig å bli lei av det. Ja. Og skriver vedkram da. Når den siste saken så var det vel en som hadde spiker i hodet i 2 dager, tror jeg, før det ble lagt merke til. Det synes jeg er litt trist med de sakene, eller ikke trist, men litt interessant, er at det er bare de solskinshistoriene, de som har overlevd spiker i hodet. Ja. Men de som dør av å ha spiker i hodet, eller gjenglemt instrumenter, altså paraply ting, og så videre. Ja, kniver, skalpeller og sånn inn i magen. De som dør av det, de får vi aldri høre noe om. Nei, kanskje ikke det er så mange som dør av det. Spiker i hodet høres jo... Altså, hvis jeg hadde hatt en lang spiker i hodet, så hadde jeg tenkt, det er en sikre død. Ja, ja, ja. Ja, man skulle tro det. Ja, utenfor sikre det. Men selv har jeg hørt om, som jeg synes er enda rarere, det er... fikk spiker i finger. 10 år senere kom spiker ut av tå. Ja, det stemmer. Det er sånn at den vandrer gjennom kroppen. Ja. Og da er jeg litt redd for hva den finner på av faenskap eller F-skap på veien ned dit. Og jeg også føler meg veldig sikker på at jeg ville død hvis jeg hadde en spiker i kroppen. I sånne tilfeller kan man eventuelt sende inn en mikropartner, og så få han til å ta med seg spikeren. Ja, er det Dennis Quaid som spiller mikropartner? Ja, han er veldig... Han er min favoritt mikropartner. Det banker på døren her nå. Det er en film som heter Min mikropartner, og hvis du laserlys i panna, rød prikker. Ja, men nå forteller jeg jo om det, det må være greit. Ja, okay. Der ble laserprikken i panna borte. For det er en film som heter Min mikropartner, der de krymper en fyr som går inn i kroppen til en... Martin Short, ja, riktig. Og blir lys i panna. Martin Short, altså en skuespiller komiker, som ikke har vært så mye i mediebildet i det siste. Men det er gøy den scenen når de står på dass der, og så står Tiss i urinalen der, og så står han og så prater liksom med kukken. Ja, så er ikke kukken å prate med, prate med Dennis Quaid. Det er såkalt forvekslingshumor. Ja, forvekslingshumor. Ja. Så det er en som kommer inn, og så står vi siden av hverandre, så sier han sånn, don't talk to it. just play with it. Ja, det er ikke fant noe morsommere replikk som har ikke. Memorable quotes, som det heter. Memorable quotes. Men vi synes det er rart at de blir avisen at de ikke tar de andre sakene, at de bare går for, de bare prioriterer de der spiker i hodet, for de får jo sikkert masse andre saker enn i Dagbladet og VG, med sånn nøkkelknippe i hodet. I rattata, altså. Og der og for all del. Det er ikke så farlig, liksom. Men det er jo ofte sånn at man legger nøkkelknippe fra seg i rattata, tror jeg, at det er ikke noe sånn stor sak. Eller man sitter sånn naken på sofaen, for eksempel, så ligger nøkkelknippe, og så blir det, faen,
var det nøklene mine? Og så to år etterpå så er du på en scanning, ikke sant, for kreft eller et eller annet. Og så bare, du har nøkkelknipp i ratata, du. Ja, flaks, og kreften er kurert. Så ha en kjempefin dag. Og nøklene er funnet, du kommer inn i leiligheten igjen. Men det er jo ofte når man ser andre nyhetssaker som ligner, er jo folk som har smuglet ting opp i ratata, og da ser man gjerne sånne røntgenbilder. Og da får man også se Runken. Litt... Ja, for man ofte ser litt sånn valker og sånn, som ødelegger litt, men man klarer ikke å identifisere smuglerne. Det var mitt resonemang rundt det. Kjempebra med disse sakene, synes jeg. Ja. Du, bra. La meg, jeg fisser videre med en sak som har kommet inn her fra Hildita Banana. Hei, Hildita. Hei, Hildita. Bare Hilde. Hallo. Jobber Hotmail. Hun skriver... Arbeidet med å få på plass nye felles regler for hele parkeringsbransjen kan føre til at funksjonshemmede mister retten til gratis parkering. Mm. Og jeg nevnte det for dere her under en låt litt tidligere, for jeg mener jo at jeg er enig med parkeringsbransjen, Europark. Jeg har selv jobbet ut i Europark i to uker, hadde en uke ferie imellom. For liten shorts. Stemmer det, den er faktisk langbokse. Men, og fordi... Nå mener parkeringsbransjen at det har blitt lett nok å betale uten å måtte vralte bort til parkeringsautomaten. Man kan jo betale med mobil og så videre. Ikke si at funksjonshemmede vralter. Noen vralter, hvis du har cerebral parese. Men noen funksjonsfriske vralter også. Ja, alle vralter. Mange vralter. Mange. Ikke de fleste, men noen vralter. Og jeg mener da også at de kan da betale for parkeringen sin. For jeg var ikke klar over at funksjonshemmede slapp å betale. Nei, det var ikke jeg heller. Fordi jeg mener at... De har ikke satt den kremplassen der. Men jeg mener sånne... Fordi jeg synes det er hyggelig gest av oss funksjonsfriske, å gi disse denne gaven av parkering gratis. Ja, for det er de og dem, ja. Også dem, ja. Ja, det er litt sånn. Ja. Men jeg mener folk som du ikke kan se er funksjonshemmet, for eksempel de som har en lettere utgave av reumatisme, for eksempel, de synes jeg, de skal få lov til å gå og betale, og de skal heller ikke parkere på handicapplass, men de som for eksempel er sånn, du synes synd på, sånne små, eller sånn som ikke har bein, altså de som man, jeg beklager, småfolk. Små, eller som ikke mangler armer og sånn, som styrer med tenna, for eksempel, de skal få parkere gratis. Ja, for det er ikke sånn. På det, derfor skal de få denne gaven også. Men, for kjærlighetssorg er ikke bra nok diagnose til at du skal slippe å betale parkering, altså. Å, nei. For jeg synes de kunne gått for gratis parkering, men da trenger de ikke i tillegg ha de mest kule parkeringsplassen på hele parkeringsplassen. Du når du skal inn på videobutikken eller 7-11, så har du liksom parkeringsplassen som er clean opp i døra. Ja. Og i tillegg så skal du ikke betale for det. Gratis parkering, sånn synes jeg er helt topp. På Brynsenteret så har du jo en sånn greie hvor at du kan parkere gratis på store deler av parkeringsplassen, men nærmest døra, der koster det litt ekstra. Fordi det er liksom, det skal liksom koste litt å være litt nærme da. Men er det handy, det er vel handy der i tillegg? Det er der i tillegg, ja. Ja, så handy har alltid, altså handy har jo alltid. Men ja, men jeg vet ikke hvordan de føler det selv, om de vil at det skal være sånn synd på meg, jeg parkerer gratis, eller om de faktisk, jeg vil også betale, jeg vil ikke være noe annerledes enn andre. Så vil de, det er mitt inntrykk. Jeg vil ikke ha noe hjelp! Nei, så man vil ikke ha noe hjelp, men likevel så har de jo biler med kjempelang girspak og utrolig stort ratt og rampe ned og så videre og rampe inn og rampe ut. Jo større rattet er, jo lettere er det for funksjonshemmede å styre det. Ja, men og jo lengre girspak, jo lettere er det å gire. Jeg tror det er automat de fleste. Ja, men du må jo fortsatt ha en spak hvis du setter den i revers eller nøytral eller park. Håndbrekke da. Håndbrekke er veldig, veldig langt. Okay. Og der sporet er veldig, veldig. Skal vi ta, rekker vi en liten sak til, eller skal vi... Skyt på. Vi tar en sak her som har kommet fra Alexikon. Hei, Alexikon. Hei, Alexi. Og Alexikon skriver her, hei, Basse, hva synes du om at rappgruppen Two Live Crew skal gjenforenes? For det skal de altså nå. Two Live Crew er det altså dette hiphop-orkestret som, jeg tror det var sent 80-tall de opererte. Altså, de hadde grove tekster. De hadde blant annet låta Me So Horny. Og The Fuck Shop. The Fuck Shop. The Fuck Shop. Ja, Fuck Shop. En kassett som min mormor faktisk kjøpte til meg på Stovner-senteret. Den heter As Nasty As They Wanna Be. Men hun finansierte den vel? Hun plukket den ikke ut? Nei. Jeg var med i butikken, og så sa hun, du skal få velge deg en kassett. Ja, da tar jeg Two Live Crew med As Nasty As They Wanna Be. Det var ikke denne skal du ha. Ja. Mr. Horny, me love you long time. My dick is hard. Det var, det var skikkelig grovt. Og det var jo sånn, det var store, stor kontrovers i USA om dette her var kunst, liksom, og kunne på en måte gis ut som kunst. Det er ikke kunst. Men det var så mange debatter der. Men var det tits på coveret? Det var asses. Asses, ja. Det var fire asses. Det var også et bilde av de som er sendt inn her. Og vi har jo sagt flere ganger at det kan man fint onanere til. Det er porno. Bruksporno. Ja. Det var kanskje derfor jeg fikk mormoren min til å kjøpe den kassetten. Ja. Musikken var jo påklagelig også. Men, Welcome!
Come to the fuck shop! Nå har du sånn lys i pannen igjen. Jeg har akkurat sittet fortalt og greid ut om hva Two Live Crew har vært. Folk burde jo lære det nå. Ja. Ja, men jeg synes, altså, er det snakk om at de er igjen for igjen? Ja, de skal, nå skal jeg lese denne saken, det ligger på Lydverkets side faktisk. Ja, de skal gjenforenes. De må jo legge om stilen fullstendig for dette kontroversielle, det å si fuck og sånn. Det tilhører da 80-tallet. Ja, ja. Det er ikke noe utrolig lenger. Så de må finne noe nytt hvis de ønsker å sjokkere. Som er beyond det, liksom. Som er beyond enda, det. For eksempel spise dritt på coveret, som jeg synes har vært helt utrolig kontroversielt. Men er det crew sin rumpa som er på cover, eller er det innleggende spesial? Nei, det er modeller, eller, modeller i anførselstegn. Det virker som det er mødre og bekjente som har stått for det, noe som jeg ser i ettertid. Afroamerikanske mødre og bekjente som står foran, de ligger da på stranden under mellom beina deres, liksom. Ja. Oh, fy, og han, Uncle Luke, som er en av disse hey, Uncle. Hey, Uncle. Han er faktisk borgermesterkandidat. I Bergen? Ikke hadde man mobil. Tror det er i Amerika. Okay. Så blir borgermester i Amerika, da? Kanskje. Det er jo helt utrolig. Nei, men jeg skal gi deg en sjanse. Ja. Men jeg tror ikke, altså musikken er mer sånn at det er kontroversielle som er gøy. Det er ikke det er så veldig bra hiphop, liksom. Nei, det er ikke NWA, liksom. Nei, for det går for å være kredibelt hiphop. Absolutt. Vi tar inn flere current affairs etter hvert. Send oss det du er opptatt av i mediebildet til 1987, kodoresepsjon, eller til rrkrøllalfa.nrk.no. Dette er Kaisers Orkestra med den usett vanlige, vakre drøm videre, Violetta. Radioresepsjonen på P3. Current affairs. Ja, jeg kan ta en egen som jeg har sendt inn selv til meg selv. Ja, du har det. Ja, jeg har det. Fordi jeg lov det. Ja, det har i hvert fall ikke kommet opp noen regler mot det. Nei. Så vi får se hvordan dette går. Hva er det du skriver i e-posten? Jeg skriver til meg selv, eller til radioresepsjonen. Ja. Hei, radioresepsjonen. Hei, Bjørte. Kjempelig kult program. Tusen takk. Hva med denne saken her på nrk.no? Jeg fant 6000 år gammelt popcorn. Det tradisjonelle kinogodteri popcorn ble antageligvis spist 2000 år tidligere enn antatt av folk i Peru. I dag virker popcorn og kino som skapt for hverandre. Det ble det der, ja, bla bla bla. Så har han skrevet masse videre her om saken. Bjørte har gjort det. Glem det. Men du, fordi du er jo litt sånn, er ostepopp som er din favoritt, men popcorn, du liker popcorn også? Ja, jeg elsker popcorn også. Jeg spiser massevis av det, men jeg foretrekker jo, jeg bare tenker litt sånn hvordan den smaker, denne popcornen som er 6000 år gammel, for jeg liker jo ostepopp som har ligget et døgn ekstra ja. Når det blir litt seg da, men dette blir kanskje litt i overkant. Forhåndskrevet, eller? Ja, faktisk. Ja. Yes, men du, det er altså 6000 år gammelt popcorn, er det de har funnet det? De har funnet det, ja. Og jeg skjønner ikke hvordan, det ser jo bare ut som en liten sånn en flika fra tobaksposen, egentlig. Så de er helt sikre på at det er popcorn? Ja, jeg skjønner ikke at de kan skjønne det. Hadde de funnet en bolle med popcorn, hadde jeg skjønt det, liksom, men det er funnet en bolle. Bolle var ikke oppnått den, vet du sånn. Jeg har strevet mer materiale på dette her. Hva var først bolle eller popcorn, da? Vil du høre, eller? Ja, vi vil gjerne høre. Betyr dette at kinoen er også 2000 år eldre enn man hadde... Nei, jeg må jobbe med det. Jeg har ikke skrevet det. Jeg har ikke skrevet det, for det er ikke noe vits i. Jeg synes det var gøy. Det var ok, du fylte tid og så videre, og det er det vi primært skal gjøre. Men du ville jo blitt mye mer overrasket hvis jeg hadde funnet et 10.000 år gammel ostepopp. Da tenkte jeg at den er mye god. Jesus! Kanskje det bare en sak vi skal bare tenke på? La den henge. Jeg skal ta en affær som jeg egentlig har tenkt å velge ut selv, men så kom den i tillegg inn fra Arvid Rathlås. Hei, Arvid. Kamerat. Han skriver: Mette Marit sine nettvenner. Hvem bryr seg? Mm. Følger hun dere på Twitter? Mm. Har fått med meg at hun følger masse navn han tar her. Ja. Og, bla, jeg kommer eksempler. Altså, alle bortsett fra deg, Bjørte. Okay, ja. Det er vel egentlig det vi er frem til her. Hun heter altså på Twitter heter hun Crown Princess MM. Ja. Som Eirik her på Twitter skrev, han trodde først at det var et cruiseskip, men så skjønte han da ut fra profilbildet at det var henne. Ja, men hva gjør hun på Twitter? Har vi funnet ut av hva er det hun skriver? Hun skriver dikt blant annet, har jeg fått med meg. For jeg har vært så vennlig å følge henne. Så hun tror jeg skrev dikt til sin datter om, da hun hadde bursdag eller noe sånt for et par dager siden. Ja. Jeg skrev her, hva sier hun da?
Så jeg skrev sånn, jeg var inne på 7-11 og leverte tippekupongen. Hun skriver her, hva faen er greia med, og så videre. Ja. Who wants to be a social good hero in 2012? Here are 9 digital ways. Og så har hun laget en liten lenke. Det er noen tweet-meldinger som ser for, er for vanskelig til at jeg orker, eller at det ser for rotet ut til at jeg orker å lese det. Ja. Men jeg synes ikke, jeg ser ikke noen dikt her. Jeg synes det er litt trist, altså, at hennes kongelige høyhet, kronprinsesse Mette Marit, Kjesem Høyby. Nei, det, er det slutt på det? Kutter ut det, vet du, Tore. Ja, sier du det. Har liksom, altså under halvparten så mange followers som det vi har, Tore. Ja, men du har ikke vært der så lenge da. Nei, men jeg tenker jeg kanskje skal retweete henne, bare for ja, men, å få folk til å følge henne. Det er veldig trist, altså. Hun kommer til å ta oss igjen, du vet vel. Hun har bare 18.669 followers. Og da har jeg også flere enn henne. Ikke dobbelt så mange. Nei, men en tredjedel, ja. Hva tror du er grunnen til at hun ikke følger deg mens hun følger oss? Jeg har tenkt på det at det kanskje at det har noe med at hun vil på en måte fjerne seg fra sin fortid fra distrikts-Norge, og fokusere mye mer på Oslo og sentrum, ja, og ja, folk med makt. Proud mother of three and dedicated to the core. Og hiskarer folk, type. Ja, for du var i det rave-miljø som hun også var i på den tiden. Aktig. Ja. Du er ikke med i den filmen. Hvilken film da? Nei, den burde hun jo lagt ut. Bare for å liksom bli kvitt hele problemet. Ja. Ja, jeg er litt enig. Hun har en veldig fin Facebook-profil også. Burde gå inn og sjekke noen nydelige bilder av seg selv. Ja, det har ikke jeg. Det har hun ikke tatt selv, for å si det sånn. Det er hun har fått en eller annen fotograf, Hoff-fotografen, til å ta det bildet der da. Marcel Lilien Hoff. Ja. Fotograf. Eller Marcel Maxien Hoff, som jeg liker. Det heier jeg på min vits. Ja, jeg heier på din vits. Vi driver ikke med vitser, gjør vi? Nei, jeg har ikke noe. Jeg synes det er flott at hun er der og er til stede på sosiale medier. Hvorfor ikke, liksom? Hvorfor ikke? Jeg har lyst til å ta en sak vi har fått inn her fra Madan. Yes. Er det for mye med samme Steven igjen nå? Ja. Fan sant for sånn Little Steven, Lillehammer, premiere i morgen kveld. Veldig oppstykket stikk. Ta en du, Tore, for jeg finner ikke den. Ja, jeg skal ta en som er sendt inn fra Magnus T. Hei, Magnus. Han kaller seg luftventil. Det er ikke sånn. Hallo. Synes dere det er riktig at innsats skal telle i gym fra og med sommeren? Oi, dette har vi jo snakket om før. Nei, jeg er veldig, veldig klar på at jeg er mot innsats. Jeg mener at... Men du må jo gi innsats i gymmen, det er slik nytt for det. Det er det som er poenget. Man skal ikke gi... det er bra at man har innsats. Jeg har bare hele tiden ment at gymtimen skal være krav på at du skal løpe 60 meter så mye. Ja, vi har snakket om det. Ja, så høyt. Men du skal knalle. Du var knallet den gamle skolen. Jeg var veldig klar. Jeg fikk støtte for det også, fra noen lærere til og med som jeg tror til og med jeg sa, jeg har jo ikke genmateriale til å kunne få da, toppkarakter i gym tydeligvis, så du mener at jeg skal ikke ha muligheten jeg da, til å få sex? Nei, nå husker jeg at vi snakket om det ja, for systemet rangerer mennesker mennesker, akkurat som det gjør alle andre fag, og derfor, for eksempel som jeg da, husker jeg nå at jeg resonerte meg frem til sist, det var at hvis du hadde fått sex i gym, så er det sånn, ja, jeg søker med dette på politiskolen, og kommer inn med en gang, fordi du er så god fysisk form, og det stemmer jo ikke, og det føler jeg da, det er ikke noe som blir leise. Nei, jeg bør litt. Så du må jo da representere da, hvem du er rett fysisk. Søk på politiskolen en da. Kom ikke igjen, prøv på toeren. Jeg søker ikke rett på sjueren. Men tenk nå, Hvis du kan da, jeg tror jeg har gått for den Tackleberry-plassen. Ah, våpengale. Våpengale, ja. Men du, hør bare si et argument til. La oss si, ta Sognsvann i Oslo, eller Mosvann i Stavanger. Mosvann? Det er sikkert noen tilsvarer Sognsvann. Ja, tilsvarer Sognsvann. Altså, Stavangers Gerliv Valla og Stavangers Innskott. Alle regioner har sitt eget vann. Ja. Så mener jeg da at... man har en tid som da tilsvarer seks, karakter seks, tankersk seks. Ok. Så er det jo ikke noe, da er det jo urettferdig at du skal få seks fordi at du springer ett minutt saktere enn meg. Tre-fire minutter saktere. Nei, men jeg har jobbet hardere. Det spiller ingen rolle, de trenger ikke. Altså, nå skal vi ansette folk til løpelandslaget. Da tar vi alle som fikk seks er med. Men han løper dritsakte. Ja, men han har veldig god innsats. Og du som er bedre enn meg i engelsk, sånn engelsktalende praktisk uttale, jeg kan ha øvd i 10 timer mer enn deg, og skal jeg da få bedre karakter enn deg? Nei,
Ja, jeg er enig. Ja. Men, det vet du hva, dere er fascister, begge to. Du er sosialist, det er det som er problemet. Ja. Men det er liksom ikke et skjellsord som er fascist. Ja, mye problemer. Ja, det er det. Vi tar en ny sak. Har vi lagt denne saken død nå? Ja, en gang for alle. Ja. Vi tar en som kaller seg samisk jødisk profet. Oi, det høres kontroversielt ut. Ja, men det skal da altså sikkert være mulig. Ja. Hva synes du om at de PST-ansatte gråt da hun Kristiansen gikk? Jeg blir i hvert fall svært urolig for rikets sikkerhet med sånne folk bak rattet, som hun skriver her. Jeg har aldri hørt om en statlig etat som gråter mer enn de gjør i PST. Det er sånn, jeg har hørt at de gråt da hun ble ansatt, ja, fordi hun var så døv. Ja. Og nå hører jeg at de gråter når hun må gå, fordi hun har forsnakket seg. Ja. Jeg skjønner ikke helt, liker den eller ikke? Jeg vet ikke, men jeg prøvde å liksom sette meg inn i situasjonen der, hvis en av sjefene våre, altså hvis Bjerkås skulle gå da. Hei, Hans Store. Jeg tror det kanskje blir litt sånn, Ja, jeg hadde ikke blitt lei, men jeg hadde ikke blitt å grine. Nei, for det er toppledelse, liksom. De har man ikke så personlig forhold til. Nei. Men kanskje en nærmere sjef, som for eksempel Vilde Batzer, da. Ja. Hadde du grått hvis hun hadde grått? Helt ja. Ærlig? Ja. Nei. Men hadde det vært døft, da, ja, hvis det er noen riktig lederskikkelse. Hvis noen hadde forsnakket seg om å fikk sparken, liksom, så hadde det vært døft, ja. Men jeg hvis du for eksempel i november hadde sagt radiosasjonens nye slagord, jeg må ha det, bare må ha... Det skulle jeg ikke si. Det skulle jeg ikke ha sagt i pressekonferanse. Da hadde jeg blitt veldig trolig skuffet. Ja. Men hvis Anita Dybvik-Skans hadde sluttet, da hadde jeg grått. Vet du hva? Jeg må innrømme en ting, Bjørte. Jeg føler meg ikke som noen kynisk og kald person, men det at folk slutter eller får sparken eller går, det frembringer ikke tårer hos meg. Sånn, hva er jeg? Men dessuten har jo ikke Anita Dybvik-Skans personalansvar. Hun er jo administrasjons- og økonomiansvarlig, og sånn sett så har man ikke så personlig forhold til den. Nei, ok. Ja, men hadde du grått hvis Anita... Som sagt, ja. Hadde du det? Ja. Hvis hun fikk sparken, eller hvis hun slutta? Ja, begge deler, tror jeg. Du ljuger? Hvertfall med sparken. Ljuger? Nei, jeg ljuger ikke. Så da er du en sånn person som gråter. Ja. Nå står det her på torget, NRKs internside. Anita Dybvik-Skans trekker seg fra sin stilling som administrasjonsøkonomiansvarlig. Det er det fakeste gråten jeg har sett. Ja, det var nesten et hån mot Skans. Unnskyld, Skans. Jeg tror vi skal lukke Current Affairs. Skal vi det? Skal vi ikke? Jeg er usikker. Jeg tror ikke vi skal. Vi skal ta flere Current Affairs litt senere, men for det skal du høre en veldig kul låt fra din lille guttevenn Bjarte, Lido Lido. Han har med seg Josef, han som mest kjent fra Mokkaman-kommentaren. Ja. Han er en Mokkaman, var det ikke det som han... Nei. Angivelig så er han en mokkaman. Nei, ifølge Lars-Erik. Ifølge Lars-Erik er han mokkaman, ifølge han andre er han... Nei, er han musiker, skal jeg si? Ja, han er medlem av Madcon. Ja, først og fremst musiker, dernest mokkaman. Ja. Nei. Ikke mokkaman i det hele tatt. Nei. Han er ikke mokkaman. Nei, han er ikke. Nei. Dette er Turn Up The Life. P3. Dette er radioresepsjonen. P3. Radioresepsjonen. Vi er inne i siste runde av Current Affairs den tirsdagen. Det er ikke supertirsdag, det er bare til info til dere som lurte. Vi kan ikke ha supertirsdag hver tirsdag, for da blir det blir for mye. Ja, jeg er helt enig. Det blir som om julaften en gang i uken. Det blir, ja. Kult sammenligning. Ja, men faktisk, det er helt... Mine favorittmennesker, som jeg kan rangere da helt øverst av alle mennesker, er de som bruker begrepet «Det blir jo som å ha julaften og 17. mai på en gang». Ja, de elsker. Det synes jeg er flott. Jeg vil bare ta en liten kommentar her fra en som heter Arne Nes. Hei Arne. Eller han kaller seg Arne Nes, han heter noe helt annet. Det er sikkert fordi han jobber og ikke vil at sjefen skal vite at han driver og skriver e-post til radioresepsjonen i arbeidssiden. Men han skriver her i forbindelse med at vi snakket om at jeg synes jeg burde få like god karakter i gym hvis innsatsen min var lik som de andre som var tynnere. Ja. Og han skriver her, skal man BMI-justere gymkarakteren, får man jammen også IQ-justere fagkarakterer, og innavlsjustere ordenskarakterer. Og det var så godt sagt at du stikker av med siste ord her, Arne Nes. Ja, og jeg tror du nesten har fikk t-skjorte. Ja, for han skal få en t-skjorte hvis han sender adresse og størrelse. Ja, nå lurer jeg på hvilken størrelse han har i t-skjorte. Jeg er veldig spent, for det vil jo avgjøre om han skal BMI-justere. Han virker som en fitt fyr. Han virker som en fitt fyr. Ja. Fitt fyr. Ja, absolutt fitt fyr. Jeg la meg ta en affair som har kommet inn her, da. Ja. Det er, den kommer fra Thea, som også kysser oss samtidig. Hun skriver, hei, fløttepusser. Hva nei, slapp av litt da. Ok. Jeg har høy nok BMI som det er. Hva synes dere om den nye magen til John Carew? Ja, man ser jo ikke ansiktet hans, så vet jeg ikke om jeg kjøper det. At det er han, det gjør jeg. Ja. Og litt på grunn av tatueringene. La oss bare ta saken først. Ta saken. Ja.
John Carew har skrevet på Twitter Alieu. Det er litt slutt på nå. Alieu. Alieu skriver på sin Twitter-konto at han er hjemme og spiser banankake hos mora si. Ja. Og så er det flere som skriver da, nå må ikke bli feit igjen da. Carew, han fikk jo litt påpakning i en periode for at han var forblubbete, noe jeg egentlig ikke tror han var. Og så sier han ingen fare, twitterer han igjen, twitterer han tilbake. Her er kroppen min. Her er kroppen min. Og så har han bildet av da en den mest fitte kroppen, ja. Hvis det er lov å si. Vi sa det på kanal pluss. Ja, ja, fittekropp, ja. Fitteste kroppen jeg noensinne veldig har sett. Fittekropp. Og Steinar, du synes til og med at det blir litt i overkant. Du, ja, for du Steinar, sa jo litt tidligere, når du så den kroppen hans, så sa du litt sånn bitter at jeg likte bedre enn den gamle kroppen. Ja, men for det er to bilder her. Kroppsnostalgi. Det er to bilder her på, i denne VG-saken. VG.no, og han, det er det bildet av den nye fittekroppen hans, og så er det bildet av den gamle fittekroppen hans. Og han, jeg synes han ser bra ut på det gamle bildet også, men det er klart, det, altså, det er noen helt spesielle, altså helt spesielle sixpack av oss der. Og det vaskebrettet, det er skarpt. Skikkelig sånn olje. Du ser på det øverste muskelen der, så ser det som det er et lite foster inni der. Altså, det er veldig, det er for mye magemuskler. Ja. Spør du meg. Det eneste som jeg synes er formidlende rundt disse omstendighetene, eller omstendighetene som er formidlende rundt denne saken, er at han er fotballspiller, idrettsmann. Hvis han hadde vært for eksempel mannlig modell eller en vanlig dude, så ser det på en måte mer provoserende ut med en såpass veltrent kropp. Ja, for den er, altså, jeg beklager alle gjør, men den er for veltrent. Ja, men du, Steinar, sa en annen ting tidligere i dag som jeg er litt enig i. Det er ikke en fotballkropp, dette her. Nei, du trenger ikke sånn kropp for å spille fotball. Nei, men det hjelper vel. Ja, men det, altså, det vaskebrettet der da, det er faktisk så hardt og stivt og kantete at du faktisk kan vaske klær på det ute i elven da, i gamle dager. Men hvis jeg skal være helt ærlig, så får jeg lyst til å slikke det. Jeg får lyst til å slikke den magen. Jeg får lyst til å slikke. Det kan nok, kan vi få arrangert. Sikkert. Kan du det? Kan du arrangere det? Du er ikke prosjektleder. Husk å få med P3-TV på det, hvis du skal slikke magemusklene til. Jeg skal få med hele utpunktet, Stenner. Jeg får med hele utpunktet, ok. Det var egentlig den saken jeg hadde lyst til å ta tak i, men Bjørte, har du en til? Jeg har en sak til, som vi skal til filmindustriens verden. Favorittindustri. Vi har fått en sak fra Ben Jolini. Hva tenker dere, resepsjonistene, om at Keira Knightley shottet vodka før en vanskelig sexscene? Vil dette ha noen negativ innvirkning på scenen? Og jeg tror da hun, at Ben Jolini siktet til filmen A Dangerous Method. Jeg tror det er det en ny film, dette? Ja, den, ja, kanskje han har gått på kino. Er det film om Sigmund Freud og Carl Gustav Jung? Ja, Carl Gustav Jung. Men har du sett filmen? Jeg har ikke sett filmen, men jeg vet at det er... Nei, så hvordan er... Har du sex med Freud? Eller Jung? Det handler vel om Sabina Spielrein. Jeg har også lest boken Sabina av Karsten Alnes, som handler om nettopp denne kvinnen. Er det det Sabina handler om? Ja, så det er liksom en kasteball mellom Jung og Freud, da. Og hun er jo klin gæren, onanerer i middagsselskapet og så videre. Masturberer du? Hva studerer du? Og så sier hun, jeg studerer ikke, jeg er en... Jeg klinger gjerne, jeg må studere til Sigmund Freud. Men... Men sånn generelt, som jeg sier, at det hjelper med et shot vodka for en vanskelig sex. Ja, men hvordan kan det sexende bli så vanskelig? Det er det jeg har problemer med å forstå. At det er vanskelig, ja. Hva er en vanskelig sexscene? Jeg trodde du hadde sett filmen og kunne forklare hva som gjør den var så vanskelig. Nei. Er det fordi du skal stå på hendene? Ja, det er litt sånn aktiv sex, tror jeg. Jeg tror det er litt sånn stå på hendene. Sånn sex liker ikke hendene selv? Nei, ikke helt. Men altså, ja, nei, jeg vet ikke. Det er jo mange som blir horny da, i såkalt fylla. Åja, du prøver å gjøre seg mer horny enn hun egentlig er. Ja, kanskje. Ja, kanskje, ja. Kanskje ikke, for Keira Knightley, hun er ganske pen og vakker, men hun fremstår ikke som spesielt kåt. Nei, enig. Beinet og ukåt, ja. Jeg er litt enig. Men jeg vet jo også at det er folk som også blir horny the day after, eller the morning after, eller sånn, i hangover. Du vet sånn. Om folk? Ja, jeg vet om folk. Folk i nær slekt med deg? Nær slekt med meg? Ja, kanskje. Det er horny day after, eller det snakker om. Andre folk også, som har samme opplevelsen som meg da. Ja. Jeg er enig i at du har opplevd det på denne. Mange av lytterne trodde nok ikke at du hadde et seksliv, Bjørte, og nei, men, den illusjonen har du. Nei, ja, det er mange som har det inntrykket at Bjørte ikke har noe sexliv. Ja, men det kan jo være riktig da. Nei, ikke det helt tatt. Men så nær opp til et sexliv. Nå vil du da drikke noen shots dagen før hun skal gjøre noen sexliv. Jeg er helt enig med Bjørte. Drikke en flaske med champagne dagen før. Og med det lukker vi dagens Current Affairs sekk, og takker alle for... Det går på sekk, ja. Det går på sekk. Det går på sekk. Tusen takk for alle som har bidratt med sms'er og e-poster. Ikke send direkte til vår
våre respektive e-postkontor, for det hater vi overalt på jord. Send til rr@nrk.no, og hvis du trygler og ber og tigger etter en t-skjorte på våre private e-postkontor, da blir vi lei. Dette er ikke sånn humor, vi blir irritert og sånn. Det greiene er bare ekte irritert, pluss at da får du ikke posten med i programmet, eller du får ikke t-skjorte i det hele tatt. Garantert. Er dette ærlig så du klarer å være på det? Det er ærlig så jeg klarer å være, ja. Sånn er det. Kan jeg prøve å si det ærlig? Ja. Dritt å sende inn mail direkte til oss, for det synes ikke vi er noe hyggelig. Ja, men når du har den tonen der, så tror jeg folk får lyst til å sende inn til deg bare på kødd. Åja, så feil tonen i forhold til effekten. Liksom. Ja. Som sagt, takk for alle sms og e-poster i forbindelse med dagens Current Affairs-spalte. Vi skal høre en nylig låt av Fixers. Dette her er Majesty's Ranch, altså majestetens egen bonde. Den må være fin. Ja. P3. Dette er radioresepsjonen på P3. Majesty's Ranch med gruppen Fixers, eller som andre vil at den skal hete, Fixers med låta Majesty's Ranch. Ja, Tore, ja. Du sitter klar, for det er du som har det vi kaller hovedansvaret for denne lille posten som vi kommer på tampen av sendingen, nemlig dagen i dag. Skal jeg bare fise av gårde? Fise av gårde. Du hører på P3. Hjertelig velkommen til dagen i dag. Mitt navn er Tore Sagen. Jeg kommer fra Holmlia, sørøst i Oslo. Noen sier det ligger utenfor Oslo. Det skjønner jeg ikke helt hva de mener med. Men du skjønner hva jeg mener. Grensen går bare noen kilometer i Rosenholm. Du skjønner hva jeg mener, Stenar, at det ligger rett utenfor Oslo. Nei, det ligger Oslo. Innenfor Oslos grenser, det er det. Dagen i dag, den 24. januar, er den 24. dagen i året. Er det noen som lurer på hvor mange dager det er igjen? 341. 342 i skuddår, men det er det ikke i år. Så det er 341. Ja. Jeg fiser av gårde med første dagen i dag informasjonslinje, som er at i 1984, og dette er ganske svære greier, Så. Jeg husker 1984. Jeg husker sangen 1984. Nei, Delirious. Ja. Ta det piano. Den første Apple Macintosh blir lagt ut for salg. Den første Apple Macintosh blir lagt ut for salg. Er det den som er sånn, har sånn A4-skjerm, altså på høykant? Det står ikke noe mer. Jeg tror det er det. A4-skjerm? Ja, for det var sånn, det var bare en sånn boks, liksom, som stod på høykant, på en måte. Altså, skjermen var ikke, den var ikke 16:9, men det var mer sånn 4:3 snudd på høykant. Sånn som lysterapimaskinene som går som en farsott i mellomledelsen her i NRK? På en måte, ja. Ja. På en måte, ja. Det er jo veldig fascinerende det der med at det startet i det små på den måten, og nå er det et kjempestort firma. Mm. En annen ting som er litt gøy med akkurat når vi er inne på 1984, var jo at George Orwell skrev jo en bok for utrolig lenge før 1984, ja. Om hvordan det skulle være i 1984. Ja. Det stemte ikke. Nei, for det var litt mer sånn, det var overvåkningssamfunnet og det grann der, Big Brother og det opplegget der. Ja, man snakker jo om at man nærmer seg det i dag, fordi det er overvåkningskamera på Oslo S, men jeg synes likevel at jeg har jo lest boken. Ja. Det er langt igjen. Ja. Jeg tipper 3984. Da begynner vi å nærme oss. År 3984. Ja. Men var det ikke sånn, jeg husker fra boken at det var sånn at når du så på TV, så var det sånn at de som var på TV omtrent, de kunne se tilbake. Jeg husker ikke de morsomme kuriosene fra denne boka, men det var i hvert fall knallharde greier, og ikke noe morsomt å leve i det samfunnet der. Så er det rart at fra 1984 til man fikk det første Big Brother-programmet på TV, gikk jo mange, mange år. Ja, det er rart at jeg ikke tenkte på det før. Ja, du burde tenkt på det. Jeg skal gå videre. Seriemorderen Ted Bundy ble henrettet i elektrisk stol i Florida i USA i 1989 på denne dagen. Ted Bundy, hva var det han gjorde? Han var en seriemorder, står det her. Ja. Så han drepte vel folk i serier, da. Ja. Sesong 1, sesong 2. Første episode. Altså, McNulty og sånt? Nei, du kan si, å være seriemorder er det motsatt av å være parallellmorder, som da dreper masse folk på en gang. Oh, ja, som jeg kaller det da, eller også kjent som massemorder. Ja. Og elektrisk stol, det virker ikke noe særlig hyggelig, men... Er det påsken etter, eller? Vi skal frem til stat i USA, Florida. Ja. Vet dere hvem som ble født i 1956? Han er da 56 år gammel nå, sikkert. Vet dere hvem som ble født i 1956? Altså, nå skal jeg frem Mange. Til. Ja. Men den aller kjente stadig er Hanne Krogh.
Hanne Krog har bursdag i dag. Gratulerer med 56-årsdagen. Utrolig hyggelig å ha deg i den norske artistfaunaen. Ja. Ja, men tenk deg hvis jeg tror for, det er akkurat som med sånn, hvis du går tilbake i tid, og så dreper du Hitler for eksempel, så ville verden sett helt annerledes ut. Hvis du hadde dratt tilbake i 1956 og fjernet Hanne Krog, drept eller tatt henne vekk, abortert henne, eller annet, så hadde den norske artistfaunaen sett helt annerledes ut. Hva hadde du gjort med selvfølelsen vår når for eksempel Bobby Socks ikke hadde eksistert, ikke, og vi ikke hadde vunnet Grand Prix? Tror du ikke, og hva med Reisen til Julestjernen? For eksempel, den hadde jo den hadde kastet noen andre sikkert. Ja, det hadde de nok. Men tror du ikke at Benedikte Adrian hadde klart å vinne det Grand Prix alene? No way. Men så hadde tatt med seg en annen. Benedikte Adrian, Elisabeth Andreasen. Elisabeth Andreasen. Blander du Dolly Deluxe, du og Bobby Socks? Ja, det har jeg alltid gjort, vet du. Frem til i dag har jeg tenkt at det var akkurat den samme duoen. Nei. Farken! Ja. Okay. Har du andre facts? Ja, en fun fact. Det er ikke fun facts. Er det ikke fun facts? Historiske fakta. Unnskyld, trekk av funnet. Ja, det var bare en ting jeg tok med helt til slutt. Det var at den 24. januar i 1942 så bombet de allierte styrkene Bangkok. Bangkok. Ja, okay, og det var ikke jeg klar over. Gjorde de det? Og vet du hva Thailand gjorde da? Nei. De erklærte USA og England krig. Det er sikkert en masse bøker om det i en egen avdeling. Ja. Åh, den avdelingen skal vi finne. Takk for alle historiske faktum i denne dagen i dag. Tror det er hyggelig å bli satt pris på. Vi skal til Donkey Boy med låta City Boy. Dette er Radioresepsjonen. På P3. Flashing Lights var det med Chase and Status, eller Chase and Status med Flashing Lights. Ja. Helt fritt til å si begge deler. Ja. Du, det er altså tid for Radioen er din, og det er jeg som er programleder for Radioen er din i dag. Og hva i verden er Radioen er din? Radioen er din er en slags talentkonkurranse innad her i vår lille redaksjon. Redaksjonen består jo som kjent av Tore Steiner og Bjørte. Hallo, dag. Hallo. Og i dag er det som har valgt ut en sang til dere som dere skal synge, altså helt nakent her i dette studio. Dere skal synge så bra som overhovedet mulig, så fint som overhovedet mulig, og så likt originalen som overhovedet mulig, vil jeg nok si. Er det lov å knipse takten? Nei, det er ikke lov å knipse takten. Takten foregår kun inne i ditt hode. Innvortes takt. Ja. Den sangen dere skal synge og fremføre i dag, mine damer og herrer, er, ja, som jeg sa innledningsvis i begynnelsen av sendingen, så sa jeg det enkle er ofte det beste. Ja. Eller det enkleste er ofte det beste. Samme det blir nesten sånn. Ja. Så jeg har valgt ut A-has største megahit noensinne, nemlig Take On Me. Oi, men hvordan verset der da? No, det er alltid verset som er det store. Her er teksten. Hvordan? Vær så god. Oi, jøss, hvem er det som begynner da? Hvis du ikke kan verset på Take On Me, Tore, da tror jeg du må søke om oppsigelse her i NRK. Jeg søker ikke om oppsigelse. Jeg kan melodien. Jeg synes at Bjarte skal få lov til å begynne i dag. Ja, vi synger altså vers-refreng, helt naket, og du må også holde takten. Det er ikke lov til å kutte noen corners. Du skal synge så likt som overhovedet mulig, og du skal også synge korstemmen når den kommer inn der. Ok, vi skal synge alt det her. Korstemmen skal også med, ja. Okay. Ja, jeg tror det er denne gangen. Okay. Jeg husker ikke versier helt annet, men jeg bare synger det. Nei, men, du må huske det. Og jeg må ikke huske det. Ja. Hvis du ikke husker verset til Take On Me med fuckings aha, nei, hvor går verden? Jo, du kan verset! Okay. Jeg kan si... Kan du det nå? Ok. For du skaper deg, for du skal reve deg vekk. Jeg skaper meg ikke i det hele tatt. Du kan verset. Ok. Skal du ikke stå? Jo, det skal jeg ikke stå. Du får puste med magen. Er du klar? Ja. Vær så god. We're taking away, I don't know what... Jeg kan ikke verset. Din... Stopp. Det lurer å la Tore begynne sånn at jeg får divers inn i. Nei, du begynner i dag. Ok. We're taking away, I don't know what I'm not to say it anyway. Nei, stopp. Jeg beklager, jeg må stoppe. Ja, men jeg kan ikke verset for fuck's sake! Nå skal jeg synge det for deg først. Yeah. We're talking away, I don't know what to say, I say it anyway. And then the family party, the family, pay it to me. Take on me. Ok,
Kan du ikke det? Nei, jeg prøver. Du mener ikke at det er juks å bruke Aha, Steak on Me? Det er en av Norges mest kjente sanger. Ja, men det er jo vanvittig vanskelig. Det er ikke noe, det er bare Da har du fått høre verset, og da skal du få lov til å gjøre det. Og da, det som du gjør det nå, det er sånn det blir. Ja, det er sånn det blir. Dette er det som deles. Siste sjans, så sier jeg vær så god. We're taking away, I don't know what I'm to say anyway. Today's another day to find you shying away. I'll be coming back to you. Okay, take on me. Say on me, I'll be gone in another day or two. Dette blir tilgjengelig på nettet, du er klar over det. Det blir ringetone for tusener av ungdommer. Take on me, take me on, I'll be gone. To another day. Du, takk for meg. Det her, fy søren, er det verste jeg har hørt. Før du synger da. All right. Okay. Jeg trenger ikke være så bra, for jeg trenger bare å slå deg. Ja. Men la oss være enige om, vi er enige i det, Bjørte, at Take On Me med Aha er den mest kjente norske singelen noensinne. Ja, det kan godt være, men det sier bare uten noe sånn, eller sånn, jeg sier bare til melodien, det er ikke noe spesielt kjempeenkel melodi på verslinjen. Nei. Men du ligner jo veldig på Morten Harket, da. Ja, det gjorde jeg jo. Med autotune. Okay. Tore, vær så god. Jeg prøver. We're talking away, I don't know what to say, I'll say it anyway. Today's another day to find you shy away. I'll be coming for your love, okay? Take on me. Take on me. Take me on. I'll be gone. Day on. Det var veldig likt. Vet du hva, dere? Jeg er altså, jeg var helt sånn subjektiv og objektiv. Jeg er altså så utrolig mye flinkere til å synge enn dere. Ja. Dere er altså, du Bjørte er jo fullstendig ute. Ja, men vi er helt langt i å synge. Og Tore, du var på vei. Du prøvde så godt du kunne, prøvde å treffe tonen og sånt. Jeg prøvde så godt jeg kunne. Nei, det gjorde du ikke. Jo. Det der er et eksempel på. Take on me. Take on me. Jeg er ferdig nå. Jeg har virkelig ikke lyst, til å skyte dere begge. Ja, men jeg gjorde min var jo bedre enn Bjørte sin. Nei, var det? Vet du hva? Den var nok utrolig nok det. Strålet vassere var den. Ja. Bjørte, jeg ser at du sliter og du har litt vondt nå. Men nei. Du må... For du dreit deg ut. På radio? Ja. We're talking away. Today's another day to find you shine away. I'll be coming for your love, okay? Take on. Ja, men du har jo øvd. Du visste jo hvilken sang. Du fikk jo sang. Hvis du ikke kan Take On Me med Aha. Kommer med Yes, gammel Yes og Jethro Tull og James Taylor. Den flaueste sangen. Hadde bare vært The Sun Always Shines on TV. Ja, da skulle jeg gjort det kjempebra. Det er vanskelig. Vi skal høre Florence and the Machine. Dette her er Shake It Out. P3 er Radioresepsjonen på P3. Florence and the Machine, Shake It Out. Jeg tenker alltid at liksom det å kunne synge liksom helt sånn streit rent, det er liksom, det kan de fleste. Uten komp er det nesten umulig, det har jeg skjønt. Det er avhengig av komp. Jeg var jo snørhoven under hele Bjartes fremføring av Take On Me, og da jeg skulle begynne selv, så bare, what the hell? Hva er det, hvordan skal man synge dette, liksom? Mm. Men jeg skjønner bevis når du satt og hørte på meg, at man da kunne bli snørhoven selv. Ja, det er fort hurtig å bli snørhoven nå, hører på deg. Ja, men jeg er sjokkert, som mange lytterne også er, av at dere ikke kunne liksom, eller at Bjørte ikke kunne verset. Det var utrolig, det var det trist med å tenke på med kulturarven, liksom. Du sa under sangen her også, altså, den sangen der synes du var for vanskelig, du ville aldri plukke ut den. Jeg ville aldri plukke ut den på grunn av verset, for det er sånn melodi som, du mener sånn staccato-aktig melodi som bare, og i tillegg har jo Harkett et utrolig
register som vi ikke er i nærheten av. Så du mener da altså at Morten Harket er en av våre fremste vokalister etter denne incidenten? Ja, det er... Om jeg mener at han er det? Ja. Det er for meg er han midt bak på ryggen type vokalist i Norge. Altså, ja, så ja, det, du... det kommer lenger ned da. Okay, jeg tenker midt på ryggen. Jeg tenker midt på ryggen er liksom midt på ryggen. Åh, jeg trodde midt på ryggen, henviste til rumpa. Ja, det kan skje. Kan du, hvis, vi, hvis det hadde vært, fordi trommer er jo ditt instrument, Bjørte, hvis du skulle spille trommet til her, hadde du klart det, tror du? Nei, det er vanskelig, det er så vanvittig fort, det er jo bare sånn maskin. Jeg har gjort flere feil i dag, og jeg sa at det ikke var skuddår, når det viste at det faktisk var skuddår, det beklager jeg til alle som har bursdag på den rare skuddårsdagen. Apropos skudd. Ja, Shit! Og to nei, det gjør du for faen sånn ikke! Nei, det gjør du ikke! Da skyter jeg deg, unødvendig flere ganger. Var det ikke vondt? Jo, det var mer vondt nok. Fikk du rett på ballen? Tusen hjertelig takk for at du hørte på vårt lettbeint underholdningsprogram Radioresepsjonen denne tirsdagen. Takk for alle sms'er og e-poster selvfølgelig. Vi er veldig glad i dere alle sammen. Etter oss kommer sexy direkte fra Bergen med Toto Tarjei. Hei, Toto! Vi sier farvel. Farvel! Du hører nå en podcast fra NRK P3. Hent flere podcaster fra NRK på nettsiden nrk.no/podcast. NRK P3.